sorry. Oi, helvete. Balcony, balcony. Jeg er død. Skam død. Bomba B. Nice. Bomb secret. Han har bomba. Nice. Jesus Christ. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg klarer å hoppe opp på boksen. Altså. Det var rett på inn. Rett på inn. One more shot from behind. Ja, ja, derfor ikke rett inn i main. Ups. Oi, dobbel! Sar! Jeg så bare inn, jeg. To tab. Det er en på side. Nice. You are so good, my friend. Kanskje jeg bare tapper de da? Oh,
site, på site. LOL! Har du kontroller oppe? Ja. Men jeg har bare 15 HP. Ja! Han kommer så jävla... Han ler nå! Du spørs om han gjør det. Neste mål var han hiver, vet du. Stopp med to fem, stopp med to fast. Det tog det. Han er rolig nå! Sys! Det går til dårlig, vet du. Sister low, sister scum. Det er en tredje person involvert, jeg skjønner. På sight! Bam! Jeg skulle gå på bandet, og så var jeg ikke så perfekt for den meg. Checkers. Fortsatt en checkers. Checkers are clear. What the fuck are you doing? Careful. Hey, Flammer. Wow, that's nice. Mid. Tror jeg hadde gjort dette før. Du har en kit rett. Prostio kit. Rett. Right man behind. Left kit. Ok.
kul. Jag ska rusha dem av det. Det är lov. Ja, med 11-16 så är det fan med lov. Allt är lov då. Vilka skåren du ser på? Oh ja, du har 11-16. Du tänkte att du lagar att du låg 11-16. Ja, då... What the fuck? Mitt. Jag bommar. Jag bommar. Oh, he was going to eat.